Hei sånn, velkommen til Brettspill med Tankeras. Dette en videoserie hvor jeg får med brettspill og kortspill, forteller hva de handler om og hvem de kan passe for. I dag så er det spillet Cave Troll! Dette et eldre spill, men i ny drakt, som ofte et godt tegn, for det vil si at noen liker spillet, og det bra, ofte. Dette Cave Troll fra Fantasy Flight Games, og du ser, det en svær sånn, hule, og det masse figurer her, og noen kort. Men hva handler det om? Jo, det handler om at du som spiller skal styre denne gruppa med figurer, og det både helter, og det riddere, og det monstre, og det tyver, og det hudetroll, ikke minst. Dette dine figurer som du skal sende ut på disse rommene her og samle skatter. Så det et sånn områdekontrollspill hvor du skal ned og ta kontroll over de forskjellige områdene og score poeng utifra hvor mange verdier som der. Så det et veldig enkelt konsept. Ned og ha kontroll over tingene. Men i og med at det et sånn fantasy-spill, så det ofte litt andre ting du kan gjøre annet enn å bare flytte en figur inn. Sånn. Du har egenskaper på figurene, og hver type figur har forskjellige egenskaper, avhengig av hvilken side av brettet du spiller med. Spillet kommer med to moduser, en klassisk utgave og en variant utgave. Og det bestemmer på forhånd om du skal spille klassisk eller variant, alle spiller på det samme, og da får alle de samme reglene å gå utifra. Så jeg skal veldig kort fortelle deg hvordan spillet funker, og gå gjennom et par av disse egenskaperne og fortelle deg om hvilken, ja, hva som er forskjellen på det egentlig. Hello. Denne episoden her, den sponset av mine Patreon-støttere, mine fantastiske Patreon-støttere på Patreon.com, som da har stemt frem at Cave Troll skal anmeldes denne gangen. Så tusen takk til dere. Og hvis ikke du har sjansen til å støtte finansielt, så kan du alltid dele på Facebook, dele med venner og dele med brettspillmiljøet, og så vise de hvor fantastiske, gøye spill som og det hjelper på mange måter det også. Tusen takk! Spillet går på tur rundt bordet, og hver spiller har da fire handlinger hver å gjøre før turen går videre til neste mann. De handlingene kan gjøre, det å trekke et kort, men da må du også spille et kort med en gang. Så alle har alltid et kort på hånd, så jeg kan da trekke et til, og så må jeg da spille et av disse kortene her. Tilfelle nå, så kan jeg velge om Knight eller Wraith. Da setter jeg rett og slett ut Wraith-figuren eller Knight-figuren på brettet. En annen ting jeg kan gjøre, det å aktivere en Wraith eller et kort, en sånn action. Det en ting jeg kan gjøre. Eller jeg kan flytte en figur på brettet. Eller jeg kan bruke en artifact. Altså en sånn veldig fin gjenstand som vanskelig å finne, som veldig sjeldne og veldig sterke eller veldig kraftige. Men hvis du bruker de, så mister du potensielle seerspoeng som det kort eller den artefekten verdig i slutten av spillet også. Det nå blå spillet sin tur, og første action da, det å velge å trekke et kort, men da må spille et kort. Så jeg viser selvfølgelig ikke hvilke kort jeg har til mine motspillere, men jeg må vise det jeg spiller. Nå kan jeg velge mellom eventyrer eller et troll. Hvis jeg spiller eventyrer, så beholder jeg trollet etterpå, så det jo helt greit, men jeg spiller det med en gang. Og da står det at dette trollet kan kun bevege seg ett felt per tur, så kan jeg ikke bruke fire handlinger på å gå langt med den. Men, hvis du ser på det kortet her, så står det Cave Troll på Classic Mode. Der står det da, plasser Cave Trollet i hvilket som helst rom. Så hvis det var sånn her, så kan jeg sette trollet inn sånn, bang, og da kan de velge å stikke til et naborom, sånn, og de andre, de blir fjernet fra brettet. For det er de klart ikke å stikke av. Så skummelt er Cave Troll. Men i tillegg, på Classic Mode, så kan ingen karakterer noensinne gå inn og ta ned Cave Trollet der. Det er liksom, nå er det rommet låst for det Cave Trollet, så det er veldig fint å ha Cave Trolls, og sikre seg de sterke verdiene i den klassiske utgaven. Hvis du spiller med den variantutgaven, her, så har trollet en helt annen egenskap, og det kan også bli drept av en kjempedreper, eller en dverg. Så dvergfiguren har en ny egenskap også i denne utgaven. Det andre kan du gjøre er å flytte på eksisterende figurer. Jeg kan bruke en handling på å gå sånn. 1, og så 2, og så kan det gå 3 og 4. Du ser det er sånn dører her som viser hvor jeg kan gå gjennom. Eller så er det steiner som sier at der kan ikke gå gjennom. Så trappene er alltid et felt. Brunnen er ikke et felt, mindre du er et monster som starter der. Men du må liksom gå fra rom til rom og sikre deg poeng. Men det er ikke nok med bare å stå i rommet, det må være en scoring også, og det kommer tilbake til straks. En annen ting jeg kan gjøre, det er å aktivere en sånn artifact. Og disse her, de oppdager du da ved hjelp av kort i bunka di, som sier at du fant en artifact. Eller trekker du rett og slett bare ett tilfeldig av de som ligger i bunka her. Her står det Wand of Speed. Da tar du alle heltene mine fra ett plasser og setter de i et rom, eller på en trapp. Så, det er en fin måte å flytte seg rundt på veldig fort, og disse artefaktene veldig kraftige, men
Så hvis jeg ikke bruker det, så er det verdt 3 poeng i slutten av spillet. Den siste tingen jeg kan gjøre, det er å aktivere en handling på et kort som jeg allerede har spilt, hvis figuren er ute og kraven er oppfylt. Der står det da, plasser tyven i et hvilket som helst rom eller trapp som ikke inneholder en motstander ridder. Så ridder beskytter dem mot tyver. Men ellers så kan jeg slett spasere de hvor som helst. De kan snike seg rundt omkring i hula i Classic Game. Så bare husk å spille med de riktige kortene. Du har det symbolet her som viser at det er Classic Mode, og så har du dette symbolet her som viser at det er variasjonsmodusen da. Så du vet bare ikke hva slags kort du får på hånd, og hvis en spiller i Classic Mode får Cave Troll ut tidlig og sikrer seg det store rommet da, så har de potensielt fått veldig mange poeng. Men hvordan skårer man poeng her da? For det er ikke sånn at du skårer automatisk etter hver tur. Nei, du skårer utifra visse kriterier. Så hver spiller har da en bunke med kort, og på noen av kortene her så er det da timeglass under. Hvis det blir nok timeglass, altså når jeg spiller timeglass så legger jeg det i en felles bunke her, så blir det liggende. Så hvis neste spiller spiller timeglass, så legger vi tilføver de sånn at det blir flere timeglass på siden her. Hvis det er nok timeglass, tror det er 4, så trigger vi en slutskåring, eller en scoring da, i løpet av spillet. Så når den røde spilleren er ferdig med turen sin nå etter å ha spilt det her, så skårer vi alle rommene. Og da teller vi bare, ok, her er det 3 poeng for røde spiller, her er det 4 poeng til blå, og så er det regler ved uavgjort og sånt noe. Og så er det litt monster-egenskaper som kan endre litt på scoringen. For eksempel skattekister kan potensielt øke verdien på et rom. Avhengig om du spiller Classic Mode eller Variant Mode, så er det veldig mye forskjell. Ja, det er Cave Troll. Veldig enkelt spill å komme inn i. Og det er mye å tenke på når du spiller, for du må lese egenskapene på alle heltene dine og figurene dine. Og så må du tenke litt på hva potensielt de andre kan gjøre. Spillet er ganske lite, som du ser. Og det er et lite problem også, for noen figurer ligner litt på hverandre. Sånn som eventyren og ridderen, de ligner litt på hverandre, eller dvergen. Det er sånne små figurer, så det kan være vanskelig å differensiere dem bare med å kikke på brettet. Og så gjør du feil. Men det er også litt av moro med spillet da, for temaet er jo fantasy, og det er mye slossing, og det er monstre, og det er helter. Selvfølgelig skal det skje uheld også. Så hvis du tabber deg ut og gjør noe sånt, så er det bare morsomt. Stort sett da. Litt opp til spillergruppa selvfølgelig, men jeg synes det er morsomt å gjøre feil og tabbe og spille her. Som egentlig er et ganske tørt spill, med tanke på at det bare er et områdekontroll, men tematikken og egenskapen på figurene og kortene, det gjør at spillet blir litt levende, så det skjer mye ting på kartet. Så jeg liker å spille ganske godt. Det er lett å sette opp, og lett å forklare, og lett å spille, men det kan faktisk ta litt tid, for av og til får du sånn her analyseproblem å se på kartet, for det er også fordi du prøver å gjenkjenne figurene som er. Men det er jo umulig å vite hva slags kort du kommer til å grave opp her. Og det har du også litt av problemet med spillet. Jeg nevnte jo at hvis du får et Cave Troll-kort tidlig, og får satt den ut, og får satt den på rommet, og det rommet skårer og titter ofte, så vil du få en sterk fortrinn i forhold til de andre spillene, som kanskje ikke får Cave Troll for siste runden. Så i Classic Mode, så synes jeg Cave Trollen er alt for sterk. Og egentlig så synes jeg Classic er litt tamt også. Jeg foretrekker varianten. Her er det masse kriging og knuffing og ja, rett og slett mye mer som skjer. Og jeg foretrekker da den varianten som de har kommet ut i den nye utgaven. Mye kjekkere. Og det er selvfølgelig da 2 sett med kort. Du må huske å ta de riktige kortene inn. Jeg har gjort et par ganger feil at jeg stokker feil kort inn i, sånn at du har dobbelt så stor bunke eller feil egenskaper som ikke stemmer overens med den handouten her. Så det er litt flaut da, men det skjer, så vær litt forsiktig med det. Det er jo min feil selvfølgelig. Men jeg liker å spille godt. Det er et kjekt spill, det er et kult tema, det er stilig grafikk, og miniatyrene er også kjempeplotte, selv om de er litt små, men det er det som er litt greit med det også. Det er et kompakt spill, så det er lett å ta med seg. Så Cave Troll er en fin tommel opp, passer nok for de fleste, og enten du liker sånn masse action og tematiske ting, eller du liker områdekontroll, så tror jeg du kan like begge deler. Hvis du er litt mer på områdekontroll og sånn Euro-aktig game, så tror jeg Classic-modus passer bedre for det. Men hvis du er litt mer som meg, som liker litt tematikk i det hele, så går du på variant. Så du har valget liksom. Du kan tilpasse det fra hvert spill til spill. Spill på Classic eller variant. Jep, det var Cave Troll. Tusen takk for at du så på, og håper å se deg i neste episode. Snakkes!